Det var jo vei. Dette er da en U-Safe bøye. Det er da en basert på en gammel tradisjonell livbøye, bare at denne her er motoriserte. Den kjøres med en liten fjernkontroll og kan kjøres opp til 15 km i timen. Og på fullt pådrag så har han mellom 15 til 20 minutts operasjonstid, alt etter temperaturforhold og lignende. Denne har vi nå brukt i Stavanger i god tid. Har veldig gode resultater med den. Vi har funnet flere bruksområder enn bare det med å transportere personer. Vi har også lagt til en egen sleper som vi bruker når vi skal slepe, eller få sleperen vår inn på grunt vann. Eller rett og slett få andre ting ut til personer.